Så nå skal vi omsider begynne med den delen av funksjonsdrøftinga som har med integrasjon å gjøre. Og neste deloppgave spør da: et flatestykke er avgrenset av x-aksen, grafen til f, og linja x er lik 2. Finn arealet av flata. Så det her er den grafen vi tegnet i GeoGebra i forrige video. Og det du kanskje legger merke til er at den er ikke helt 1 til 1. For eksempel så ser du at en avstand på 1 bortover her er så lang, mens en avstand på 30 her er cirka like lang. Så det jeg har gjort er at jeg bare krymper y-aksen, trekker den litt ned, trekker x-aksen litt ut, sånn at det blir lettere å visualisere seg det her området. Fordi vi fant ut at den grafen her, den begynte å stige veldig bratt plutselig. Så det ville vært ganske vanskelig å få alt det på skjermen. Så her ser vi at når x ligger 2, så har vi fremdeles en y-verdi, eller en f av x-verdi, på cirka 30, som vi også fant ut i forrige video. Så det er bare det at aksen er litt krympa, så det her er ikke en 1-1 graf, men den funker selvfølgelig like bra. Så, tilbake til det flatestykket som er avgrenset av x-aksen. La oss markere det. Avgrenset av x-aksen som går bortover her. Den er avgrenset også av grafen til f, som går oppover her. Og så er den også avgrenset av linja x er lik 2. Og det vil jo da bare være en vertikal linje som går gjennom x-aksen der x er lik 2. Så den vil gå noe sånn som det her. Så det flate stykket som dannes her da, det vil jo være det området som er inni her, som avgrenses av alle de linjene. Så det er det området her. Så, bare for å holde orden på det, så kan vi jo kalle det flate stykket for A. Og vi er jo uansett ut etter arealet av det flate stykket. Og det flate stykket her, det kan vi jo finne ut arealet av ved å kjøre et bestemt integral. Og da integrerer vi fra det punktet her, der det flate stykket starter. Dette er jo det helt venstre punktet i flate stykket. Og det her er da det punktet, eller skal vi si den grensa som er helt til høyre av det flate stykket. Så vi vil da integrere mellom de her to grensene. Så arealet av den flata er da det bestemte integralet fra x er lik 0 opp til x er lik 2 for den funksjonen som går opp her, og den funksjonen, det er jo 2x ganger e i x det. Og det er da med hensyn på x. Så da er det egentlig bare å regne ut det her bestemte integralet. Vi kan jo starte med å faktorisere ut det totallet her og sette den utenfor. Så da får vi 2 ganger integralet fra 0 til 2 av x e i x det med hensyn på x. Og her ser vi at integranden det er et produkt som betyr at vi for eksempel kan kjøre delvis integrasjon. Så vi kan velge oss en u og en v-derivert her, og jeg vil da foretrekke å velge x som u, fordi hvis vi skriver opp regelen for delvis integrasjon, så har vi en u og vi har en v-derivert, og begge de to er funksjoner av x, så vil den integrerte da være u ganger v minus integralet av, og da bytter vi om her, da er det u som er derivert, og v som ikke er derivert, og de skal da integreres med hensyn på x. Og det grunnen til at jeg velger u lik x her da, er fordi at når vi får u-derivert borti her, så vil det bli enklere. Fordi her er en lik x, mens u-derivert, det vil jo da bli den deriverte av x med hensyn på x, som da er 1. Så da vil vi få 1 borti her, og da vil det integrale her være litt lettere enn det her. Så da kan vi skrive u lik x. Da har vi u-derivert lik 1. Og merk at u, det er bare en forkortet versjon av u av x. Det er altså en funksjon av x. Og så har vi v-derivert. Det er e i x det. Og v, det blir da den antiderivete av e i x det, som er e i x det også. Så da får vi 2 ganger, og da kan vi pakke inn det integralet her, skrive det på den måten her i stedet. Da får vi u ganger v, som da blir x ganger e i x det, minus integralet av u-derivert ganger v. Så u-derivert er 1, og v er e i x det. Så da får vi bare e i x det inni der, ganger med 1, men det trenger vi jo ikke å skrive. Så da har vi et litt enklere integral her, fordi den x-en her,
den forsvant da vi deriverte den, og den ble til 1. Så står det bare 1 inne her i stedet, og det er litt lettere. Så det integrale her, det kan vi jo ta veldig enkelt. Integrale av ax det, det er jo bare ax det. Så det vi kan gjøre da, er å bare skrive det på den måten her. Integrale av ax det er jo bare ax det. Og det her skal fremdeles evalueres fra 0 og opp til 2. Så det vi kan gjøre da, det er å starte med å evaluere den funksjonen her, der x er lik 2. Det er jo da den øvre grensa. Da får vi 2 e i andre minus e i andre. Og så, vi kan jo sette det inn i en egen parentes, og så tar vi og evaluerer den også der x er lik 0. Så da får vi 0 ganger e i nullte minus e i nullte. Så da får vi 2 ganger, og det her 2 e i andre minus e i andre, det blir jo bare 1 e i andre. Så det blir e i andre minus, og så bryter vi jo parentesen her sånn at den blir negativ, og den her blir positiv. Så da får vi minus 0, for her er det bare noe som er ganget med 0, og så blir den her positiv, og e i nullte det er jo 1. Så det vi har da, det er, jeg kan bytte farge, bare sånn at det ikke blir veldig kjedelig. Kan ta, jep. 2 ganger e i andre pluss 1. E i andre pluss 1, og det kan vi også utvide til å bli 2 e i andre pluss 2. Og da har vi jo fått vårt endelige svar. Dette er det eksakte svaret. Selvfølgelig, vi bør kanskje slenge med en tilnærming også, bare sånn at du kan se sånn cirka hvor stort det her er. Og ifølge min kalkulator, så er den verdien her sånn cirka lik 16,778. Så det er enda en tilnærmingsverdi. Så da vet vi at det arealet her, det er sånn cirka lik 16,778. Og merk at vi har ikke med noen måleenhet, som for eksempel kvadratmeter eller kvadratcentimeter eller noe sånt noe. Og det er fordi at vi har ikke oppgitt noen måleenhet på aksen. Hvis det her for eksempel har vært snakk om 1 meter, og det her har vært 2 meter, og det her har vært 30 meter, så har arealet også blitt oppgitt i kvadratmeter. Så det her er en måte å bare generalisere det fullstendig på. Hvis det her er centimeter, så blir det kvadratcentimeter, og så videre. Og når det gjelder å føre svaret sitt, når man har med irrasjonale tall, som for eksempel e, eller pi, eller logaritmen av et tall, så er det alltid greit å først sette 2 streker under svaret, der du har med den enheten skrevet på den måten her, fordi det her er det eksakte svaret. Det eksakte svaret, hvis du skulle ha skrevet det på desimalform, så ville det ha vært uendelig langt. Du ville ha brukt uendelig mange desimaler, som betyr at uansett hvor mange desimaler du bruker her, så vil det ikke være det eksakte svaret. Det er det her som er eksakte svaret. Det her vil alltid være en tilnærming, men en tilnærming er alltid greit å ha med, fordi det gir leseren en viss idé om hvor stort det faktisk er. Og nå kan du jo til og med runde av det her til 17, hvis du har lyst, og det gir leseren en idé om hvor stort det her er. Men hvis den leser at okay, det er 2 e i andre pluss 2 stort, så er det litt vanskeligere å på en måte betrakte det i hodet sitt da, som en fysisk størrelse.